Hva heter du? Erik Krogstøt heter det. Hvorfor valgte du Turbirken? Det er første gangen jeg sykler, så da prøver jeg den først. Hva er forventningene dine til rittet? Jeg prøver å komme over på en ordentlig måte og prøve å nå det målet jeg har satt meg. Hvordan er det du har forberedt deg? Jeg har trenet litt og syklet litt, og så får vi se hvordan det går. Hva heter du? Jeg heter Tore, ja. Hvorfor valgte du å gå Turbirken? Nei, den valgte jeg på grunn av at det er litt mindre folk, og så er det så fint vær i dag, da. Det er jo hovedgrunnen til jeg som sykler. Det blir en fin opplevelse. Skal jeg sykle med en kompis her, da. Føler du deg klar for rittet? Jeg føler meg kjempeklar. Har du syklet Birken før? Jeg har syklet 15 ganger, men da jeg syklet lørdagsbirken, da. Det er første gang med Turbirken, så det blir spennende. Hva er forventningen din til løpet? Det er å komme helskinnet over og ha en fin tur. Hva heter du? Jeg heter Runar. Hvorfor valgte du Turbirken? Jeg valgte det fordi at jeg skulle for å prøve det. Jeg har hørt mye bra om Turbirken. Eller det er jo første gang det kommer til Fredagsbirken, da. Så jeg har hørt veldig mye bra om det, at det er litt sånn god stemning og litt sånn litt neppå, da. Så tenkte jeg skulle prøve det. Føler du deg klar for rittet? Ja, det føler jeg. Godt forberedt. Ja. Har du syklet Birken før? Jeg har syklet Birken 5 ganger før. Det ordinære Birken-rittet på lørdag. Ja. Holdeplassen sykler vi for. Hvorfor valgte dere Turbirken? Vi har en ganske stor gruppe, så vi har delt oss opp i halv og hel. Så det var flere som skulle være med som ville sykle litt den korten nå, så derfor så valgte vi Turbirken. Føler dere klare for rittet? Ja, nei. Vi har på andre forsvars der. Klar. Ja. Er du klar for rittet? Ja, klart det. Ja. Hva er forventningene deres til rittet? Klar å komme i mål. Gjennomfør.